Helga Skjermalt. Vi har det ille bra på Gautestad, skal stasjon rives langt ifra. Nei, dette vakre gamle slottet skakke lages aske av et alvorsord fra gamle far, en perle ifra gamle dar. Oppussing er anbefalt, verneverdig kort fortalt. Først var det bare toget som forsvant. Nå skal dem rive stasjon, dette kan ikke være sant. Vi preker klassisk sveiserstil fra 1882. Påkoblet godsus, det er jaguentes måtri. Rive stasjon, ingen vil det. Denne kampen er vi nødt til å vinne. Et sted å henge og et sted å mingle i en lokal perle her på østre linje. Denne stasjonen her er kultur. Et stoppested på en kul tur. Gult hus som er verneverdig kan ikke bli behandlet som et vedskjul. Jeg sier det rett ut, denne stasjonen her er gøy. Pønt er opp på linja mellom Sarpsborg og Rakkestad. Jepp, for vi bryr oss mest om kulturen her på bygda. Ja, nå har vi sagt ifra, la stasjonen stå på Gautestad.